Jeg ser ikke på CO2 som et problem. Tvert imot, vi trenger mer CO2 for å få rikere natur. Ja, det ble jo en erkjennelse her, så jeg, fra forbløffende hold, at økt CO2 globalt har gjort jorden grønnere. Det stemmer, det. Kan det da tenkes rett og slett at jo flere mennesker vi er på jorden, jo mer CO2 trenger vi for å produsere mer mat og få flere grønne områder? Ja, det er helt riktig. PPT-målinga av CO2 i naturen, den er relativt lav. Nærmere en grense der det blir problemer. Og hadde vi fått auka opp CO2-metninga i naturen, så hadde vi fått en grønnere verden og bedre grunnlag for å produsere mat. Av Ja, alle ting og er med 3 bikuber bak i hagen her, og jeg kan godt tenke meg litt varmere vær og litt mer grønne vekster for å få mer honning. ja, jeg skulle til å si det. Jeg tok fly til